helvete. Han følger musa som bare det. Han ser jo så nervøs ut. Is he going to kill me? Is he going to get me killed? Her er det sånn race here, men han allerede er håret oppe, så det blir motsatt effekt her. Og så har vi tatoveringer i ansiktet, for eksempel, kan vi også ha. Den er litt mer, den kan du sette hvordan du vil ha. Og ja, en sånn Mike Tyson. Ja. En sånn her rundt øyet. Sånn der. Ja, det er å se. Skal vi se om vi får opp streamen der. Sånn som det der, for eksempel. Da har vi en tiger. Han har jo en sånn tribal-greie på venstre øye, eller hva? Ja, jeg satte på det i sted, men... Jeg ser vel denne panteren. Og så har vi dødningshode, som for eksempel kan sette på også. Og det er så mye man kan gjøre. Man kan sette, rotere tatueringen sånn som man vil. Densityen, sette Y og X-en hvordan du vil. Sånn, for eksempel, nå har den bare en strek. I tatueringa. Sånn der, og så kan jeg flytte den. Litt høyere opp dit. Sette den der. Så kan jeg flytte den andre veien ned. Nei, den vil ikke nedover, nei. Så ja, det er jo så mye forskjellig man kan gjøre med forskjellige ting. Oh, yes. Scale, gjøre sånn man vil ut av tatueringer. Hodepynt, ansikt setter så hvilken som helst farge du vil. Så har du rynker da. På en mann som allerede er rynkete. Fantastisk. Det blir interessant. Overrynket. Mer rynker. Og masse rynker. Det var antiklimatisk. Vil jeg egentlig si det. Vi får se. Så har vi jo også standby-modus når han ikke gjør noen ting. Så går han automatisk i sånn standby forskjellige ansiktsuttrykk. Ah, ok, han begynner ikke å nyne en sang, liksom. Neida. Men det er sånne forskjellige ansiktsuttrykk som han kan stå og vente i. Åh, sånn. Øynene igjen, hvis man vil det også. Så, der. Så er jo også å finne på navn og alt det siste som er igjen. Familienavnet må du uansett lage fra start. Jeg fant på, eller jeg klarte ikke å finne på noen navn, så jeg brukte en name generator og lagde Latron. Så det fungerte. Interesting. Så, ja. Så alle er liksom i samme familie? Ja, alle på samme... Serveren er i samme familie. Så ja. Han er i Latron-familien. Det er jævlig fett. Så da går vi inn til min main character, som er kvinne. Det egentlig ikke var meningen. Jeg hadde egentlig håpet at det kunne være menn nå, men nei. Det var det ikke. Nei, mannfolk kan ikke skyte med pil og bue. Da. Nei. Nei, det går ikke, vet du. Så her har vi starten på worldmappet i hvert fall. Så det er litt sånn forskjellige ting man kan gå igjennom, og nå zoomer den automatisk nedover på meg hvor jeg er. Og så vil den gi meg en oppsummering på hva jeg har gjort og litt andre ting. Se hva som skjer. Så det er bare å ta litt lengre tid å load inn, se. Ja, der kom han. Så der. Det er bare litt informasjon om den nye patchen som har nettopp kommet ut, som er helt gratis. Det er sånn, kjøp en gang, og da er resten gratis. Ja, se. Så, ja, her! Hæ? Her er mitt kjære lille dyr. Og hvis du følger med på kameravinkelen, så kan du også se at hun ser alltid mot kamera også. Karakterene gjør det alltid. Og de ser alltid på deg når du går foran og rundt. Der har vi en. Så er det også alle disse her spammerne. I don't like it.
Ah! Finske folk er på serveren, yay! Ja, det er vel overalt. Jep. Og tyske, yay! Yay! Så der, da får jeg kjøre alpakkaen. Det er navnet på eselet mitt. Så her ute er jeg på en liten farm. Så her er alltid like gøy. Sånn. Skal vi se. Da har jeg jo egentlig en liten sånn quest som jeg driver på med. Skal drive og ta og drepe noen bier. Små bier, faktisk. Ah. Med pil og bue. Seriøst? Ja. Kødde det her? Du har skjedd bier med pil og bue. Jævla. Jeg gir meg ikke. Skal jeg se, jeg parkerer hesten min her. Eller hest og hest, esle. Så der, og så går vi inn på området. Se, Dodo, jeg trodde de var utrydda, jeg. Skal vi se. Kokonest. Kokonest. Der! Nei, der er de. Der, bier. Kom. Kom så, bier. Nei. Sånn! Opps, der ble jeg angrepet bakfra av biene. Alle vi... Det er en bisverm. Yes, en bisverm kommer og angriper meg. Og en bille også, ja. Ja, og en bille. Og den kakaduen også. Sånn, haha! Så er det... Kan jeg plukke opp ting? Og for eksempel nå, så har jeg egentlig litt sånn... Forskjellige ting som jeg har. For eksempel her er butching knife, som jeg bruker nå til å ta ut ting fra denne her. Det synes jeg er litt kult, egentlig. Så nå driver jeg og tar kuku-fuglen, og der har jeg to. Kuku-bird. Kuku-bird, ja. Kuku-bird meat. Og det kan jeg selge på markedet for høyest pris for 340. Ja. Men nå må jeg bare prøve å finne flere bier. Vi må ødelegge beehives også. Der, ja. Så der. Og der kom masse bier! Åh, gud, bedre! Ah, det er sånn, altså. Det minner jo litt om Elder Scrolls Online. Ja. Er det angripen home, eller må du se? Angripene, hvis du ser på skjermen, så står det A, Shift, og L, og R, og W. Nei, altså, må du sikte? Må du treffe dem? Ja, jeg må sikte mot dem. Og du må faktisk treffe? Ja. Mm. Det er litt mer sikt og skyt. Ja, for det var sånn det skulle være i Elder Scrolls, ifølge det jeg leste og hørte ja. Fra liksom forumpostene, fra beta og sånt, ikke sant? Men de gikk jo bort fra det. Ja, de gjorde det, men det er korean. Bov-aktig, sånn. Ja. Nei, du skyter cirka i den retningen der de er, og så lenge de er nært nok, så går det bra. Det er i hvert fall ikke det som er her. Jeg fikk honning. Kult! Det går an også å få tak i... Alt går an å sikte. Alt som er i spillet her også er sånn at... Det er at du må samle. Og hvis du skal ha høyere enn level 3 på utstyret ditt... Hopp. Må du betale? Nei, du må kjøpe. Nei, du må ikke betale. Det er sånn du må kjøpe deg av en eller annen spiller. Det er ikke sånn du... På trade, liksom. Ja, du kjøper igjennom markedet. Ja. Det er jo fett. La oss se. Da tar jeg en sånn skikkelig windy attack her. Så prøver jeg å heale meg litt selv også for samtidig. Sånn. Nope. Jeg bomma.
Det var bare så jævlig. Ok. Hvorfor? Ah, den. Der kom han. Du kunne vel igjen til, det er helt sikkert. Så Fordi er du vet hva William Tell er for noe. Hm? Fordi du vet hva William Tell-greia er for noe, liksom. Ah, dag. Det er du har sett de amerikanske filmer der unger legger et eple på hodet, og så prøver de å skyte av med pil og bue. Ah. Det var et eller annet stunt gjort av en sånn fyr som heter William Tell, tror jeg. Ah. Nei, nå klarer jeg. Ja. Jeg har ikke sett det egentlig, det stunt da. Det ble satt ut litt grann. Ah, såpass. I killed you! Nja. Hvorfor ikke? Skal jeg se. Moro enn du lager selv. Nja. Gjør Enter the Combat Zone. Gjør Enter the Save Zone. Det er litt sånn ut og inn ut av disse der zonene, så... Når du er i Combat Zone, så er det... Angrep. Oi! Her var det ting i... Pumpkin Ghost, faktisk. La oss se. Pumpkin! Jep. Det var en bra spørsmål. Så der! Det er sånn jeg gjør det. Ting kom for nærme. Oh, lekkorten. Ah, kult. Jack-o'-lantern stuff. Ja. Jeg klarte i hvert fall å gjøre den til slutt, da. Ah, vi ser. Charging wind. Åh, oh, yes, der kom han opp. Så der. Du må få fjernet Skype-greia. Ja, jeg må prøve å få gjort det, men jeg har ikke... Det er litt vanskeligere å få... Jeg hadde jo problemer med å få opp streamen eller bildet, så jeg, da driter jeg i det. Ja, ja, herlig at jeg tenker. For the future, sånn. Ja. Jevnt over så var det jo... det er sånn spennende her. Ja, det er jo... Liker det. Det er ikke noe... Du kan si microtransactions og... Jo, det er det. Altså sånn i forhold til, det var bare kosmetisk? Det er bare kosmetisk, ja. Ja, ok. Ja, men da er det greit. Nei, ikke, eller... Det er ikke noen ting som har med stats og damage og... Du får... ...kosta penger liksom, som gjør deg bedre enn andre. Det er en ting i kosmetisk, da. Drep fuggeren! Ja, jeg har gjort det. Ja. Det. Eller, ja, se på enda det driver dreperen. Det er jo delay, man. Jeg er nøy. Jeg glemmer det hele tiden. Du burde få den der med... Når Shadowplay kommer ut av denne beten, den nye utgaven. For da kan... det er masse kule features, så tar jeg en helt kjent feature, men også sånn en... du kan streame i 1080. Det er ikke noe justering og kuking og styring, sånn som OBS. Og så er det... hvis jeg ikke husker helt feil, så har du også en sånn funksjon. Det kommer bier igjen, ja. Sånn! Kom igjen! Jeg tar det med føttene. I kill everything with my feet! Og du var mer treffsikker med det, i hvert fall. Ja, i hvert fall, det er nærme nok. Back attack. Flip attack! Ja, altså, du får jo bonuser ved å bli angrepet bakfra og sånt, da. Som du så, back attack og sånt. Flanking og... Så er jo forskjellige skillsene til forskjellige folkene har jo angrep som... blir... gjør jo sånn at... for eksempel at hvis jeg hadde vært warrior, da. Så kunne jeg vært et annet angrep som jeg hadde. Som hadde vært super effektiv mot bier, for eksempel.